Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi skal spille som ny karakter i Classic Mode, altså... Lucario! Skal vi se hvem skin skal vi ta? Jeg tror vi går klassiske. Yes. Vi kjører her på. 3.5. Jeg burde kanskje bruke det, prøve en av de der tickets-greiene, bare for å se om vi får noe spesielt, eller... Men jeg håper ikke, jeg er redd for at hvis jeg bruker den, så er jeg nødt til å fullføre levelet uten å dæve. Og det er ikke så lett. Da må jeg i hvert fall ha en karakter som jeg er vant til å bruke. God til å bruke. Au. Skjolk, hvor er han fra egentlig? Er han fra... Jeg har lyst til å si Final Fantasy, men det sier jeg alltid. Han drepte seg selv. Jeg har alltid lyst til å si Final Fantasy, men jeg tror ikke det er det. Hver gang det er noen sånn anime karakterer, så tenker jeg bare, er Final Fantasy. Jeg har så dårlig erfaring med, eller jeg har ikke så mye kunnskap med det, kan jeg si. Aldri spilt noen Final Fantasy-spill eller noen ting. Shit, jeg er redd for å drepe meg selv, ass. Hold meg på her, jeg. Nå blir det mørkt her, nå er det på tide at vi avslutter. Shit. Jeg er ikke så veldig vant til å bruke Lucario heller, ass. Men vi klarte det. Bayonetta og Palutena. Palutena er vel fra Kid Icarus-spillet, tror jeg. Jeg vet ikke om jeg er fiende eller om jeg er så snill, ja. Jeg har lyst til å si snill, men jeg tror ikke det, faktisk. Jeg vet ikke. Hva helst er det? Han bare står der. Ja! That's right. Yeah! Han går sånn der super sane på denne feiringen der, ser jeg. Lucina og Marth, og en av favorittsangene mine i Super Smash blir spilt av nå. Jeg digger den sangen her, ass. Nei, du kan ikke dø enda. Jeg må høre med på sangen. Nei, du kunne ikke dø enda da, jeg skulle... Jeg håper jeg får Marth etter hvert også. Han er en veldig kul karakter. Mi Swordfighters. Ja, jeg har ikke fått tak i en av de Mi-karakterene der heller. Og han var tøff, han er han som jeg slår nå. Skikkelig sånn der samurai... Nei, ikke akkurat samurai da, men... Skikkelig sånn samurai-trener, eller hva man skal kalle det. Katana-trener. Master. Dø! Asshole! Oh my! Det følte jeg ikke med på i det hele tatt, sorry. Au! Au! Bitch! Åh, shit. Nå blir snart banen vendt opp ned her. Det er vel, jeg tror det er på den banen her det skjer. Åh, herregud, slutt å dodge så jævlig da. En av dere er nødt til å dø nå. Der var en. Og det er flere. Det er flere. Fuck, jeg trodde det bare var tre. Nei, jeg var jo langt unna de der! Fuck off! Nei, vet du. Det var en til. Faen, hvor mange er de da? Det er tre nå, tror jeg. Ja vel, han kan slå for å blokkere slaget. Det er jo litt bullshit da. Nei, vet du. What the f... Shrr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 
Prøvde å løpe vekk, da. Det var litt av en slow mo. Yeah. Super Saiyan! Aldri sett på Dragon Ball Z, men jeg har sett en del av de klippa fra det Super Saiyan-greiene, altså. Go! Ah! Ja vel. Kan dere slåss mot hverandre også? Det hadde vært veldig kjekt. Og igjen. Roy, du er neste. Au! De kan slå, så går det bare gjennom slaget mine noen ganger. Det er så... Den som treffer først, vinner. Det er sånn det burde være. The one that hits first gets to do the punishment, yes. Greninja, Pokémon mot Pokémon her. I et Pokémon-scenario så hadde vel Greninja vært beste her. Eller kanskje ikke. Altså... Lucario er jo Steel og Fighting. Og Greninja er Water og Fighting, tror jeg. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Og jeg healer. Kaster jeg en frem av, det gjør ikke meningen. Fuck you! Jeg liker ikke denne down-greien, altså, for den insta tar ned. Jeg har på følelsen at den skal gå ned før den treffer. Jeg må liksom time den, og det liker jeg ikke. Åh, det var bra at han der var først, da. Holy shit, jeg holdt på der selv. Nå er det høy intensity her, altså. Kan hende jeg møter... Jeg vil tippe Crazy Hand og Master Hand. Men jeg er ikke 100% sikker. Ba-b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 a. Da-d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 a
Ja, jeg gjetta riktig. Shit. Få se om vi klarer å gjøre det her uten å dabbe, da. Oh, hey, hey. What the f... Shit, hey! Oh, shit. Jeg vet hvordan jeg skal dodge den. Jeg klarte å dodge den! Au, så treffer jeg alltid på veien tilbake, da! Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Han gjør bare... Ok, jeg har på følelsen at det der skader meg, men de gjør jo ikke det, da. Oh, shit. Ah! Jeg er også slappa. What the... Nei! Oh, slår jeg ut en. Nei, slutt å treffe meg når jeg holder på med han, da! Slå jeg den andre. Shit. Ah, crap. Huh. Hva er det her? Sånn. Au! Ja, det er et tidsspørsmål nå, ass. Åh, oh, fuck! Det er ikke bra. Oh my god! Hvis jeg ble truffet av det der, så hadde jeg vært der, ass. Det er jeg ganske sikker på. Hopp din po! Det var en.
Åh, kanskje jeg klarer det? Yeah! Nice! Åtte intensity, det er definitivt det beste jeg har gjort i dag, ass. Det er bra. Dæven. Åtte intensity, ja. Not bad. Ja, det var vel kanskje Diamond and Pearl som Lucario først ble introdusert. Det er jo generasjon 4 Pokémon. Jeg tror det. Virker som den sangen her er fra Diamond and Pearl. Boop. Ja, Diamond and Pearl, det spilte jeg mye av, så jeg tror det var det første og eneste spillet jeg har faktisk fullført hele Pokédexen. Selvfølgelig ikke på, jeg lånte vel en DS av en kompis som jeg kunne, så jeg kunne spawne inn Pokémon da. Altså det eneste måten, altså hvis du skal gjøre det uten å bruke juksekode på det, så vet jeg ikke hvordan i helsike du skal klare å få til det på Diamond and Pearl da, for eksempel. Du kan jo føre over Pokémon fra Pokémon Ruby og Sapphire og sånt nå, og Fire Red. Det var litt tøft da. Men fortsatt så vet jeg ikke hvordan du skal klare å få tak i alle Pokémon der, altså. Men her har vi belønningene våre. Hva i helsike er det der for noe? Bulborb. Jeg vet ikke hvor den... Jeg har lyst til å si Pikmin, men jeg vet ikke hvor den skapningen der er fra. Uansett, så skal vi... Ja, vi skal møte Marth! Kult. Han er vi nødt til å få tak i, altså. Nå er Intensity 8 da, så favorittsangen også. Og der må vi klare noe, ass. Det blir ikke lett. Det kommer ikke til å bli lett, det kan jeg love deg. Han kommer til å... Der er han treffer så jævlig hardt! Han prøver faen også. Det er det han spammer nå. Det er harde angrep. Dessverre han ser jævlig bra, skjønner du. Shit! Åh! Han håper å drepe seg selv. Yeah! Åh, han dodja. Ja! Ikke det at jeg kommer til å dabbe så fort han treffer et hardt angrep, men det kommer til å gjøre jævlig vondt. Når han treffer det. Hva faen skjer? Ok, vi bytter bane. Jeg digger den sangen der, ass. Au. Det var bare et vanlig angrepp som han slo et par ganger, og det tog uten 13 skade på. Treffe da! Åh, dæven! Shit. Åh, please. Få! Haha! Yes! Åh, vi fikk Marth. Veldig kult. Marth joins the fucking battle. Skal vi se hvem er neste da, og hva er det han ble plassert? Han ble plassert her, da er det faktisk Marth som vi skal ta i neste del. Veldig kult, vel til neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder til å se mer Super Smash Bros. Ultimate, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Nå som er på kanalen veldig mye, er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.